Jeg heter Sondre Risholm Livre. Jeg psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Jeg var gjest på noe som heter IA-podden. IA står for inkluderende arbeidsliv, og det tre hyggelige menn som driver podcasten i regi av NAV. Denne dagen skulle vi snakke om forholdet mellom jobb og psykisk helse. Jeg var gjest sammen med en dame som heter Ellen Due. Hun har slitt med angst hele livet, men hun også stått i jobb nesten hele livet. Hun mener at jobb har vært noe av det viktigste for hennes psykiske helse. Jeg synes at dette ble en interessant samtale om å ha angst. Hva angst? Hvordan takler du angst, og hvordan tilrettelegge for mennesker med angst og andre psykiske plager i arbeidslivet? Et annet spørsmål i den sammenhengen det faktum at vi lever i en tid hvor vi har stadig flere mennesker med psykiske plager, samtidig som velstanden bare øker. Vi lever i verdens rikeste land, samtidig som antall mennesker med plager stiger for hvert år. Dette mildt sagt et paradoks. Jeg spurte om jeg fikk lov til å publisere samtalen på sinnsyn, og det var greit for gutta i NAV og Ellen Due, så tusen takk til dem. Etter samtalen skal jeg snakke litt om forholdet mellom jobb og selvfølelse. De som følger sinnsyn vet at jeg har skrevet flere bøker om selvfølelse, og de vet også at disse bøkene til salgs med best pris og gratis frakt fra webpsykologen.no. Synes du at denne podcasten formidler psykologi på en interessant måte, det også stor sannsynlighet for at du vil like bøkene jeg har skrevet om menneskets indre liv. Du interessert i forholdet mellom jobb og selvfølelse, må du også følge med mot slutten av dagens episode. Nå skal du få være med til et studio på Gimlekollen i Kristiansand. En av fem sykemeldinger i Norge handler om psykiske lidelser. Å være i jobb, det et skritt i riktig retning for veldig mange for å få bedre helse. Men arbeid rett medisin for alle? Velkommen til IA-podden, der temaet i dag arbeid og psykisk helse. Mitt navn, det Kim Nystøl, og ved min side, min gode kollega Cato Lorentz. Ja, hei, hei. Og med så spennende tema, så har vi selvfølgelig med oss veldig spennende gjester. En av de psykologspesialist Sondre Livre. Velkommen til oss. Takk for det. Og så har vi med oss ungdomsveileder i NAV, Ellen Due. Velkommen. Hei, hei. Hei, hei. Ellen, jeg har lyst til å begynne med du. For jeg stilte spørsmålet nå i starten om arbeid rett medisin for alle. Og du har vært plaget av angst siden du var 7-8 år gammel. Det vil si at du har vært plaget av dette i over 30 år. Men du har hatt flere jobber, og nå du altså ungdomsveileder i NAV. Hvor viktig har det å jobbe vært for din del i din situasjon? For meg så har arbeid vært det eneste som er noe i det hele tatt. Altså uten arbeid så hadde jeg ikke hatt det livet jeg har. Det har gjort at jeg klarer å være sosial også på fritida. Så det har vært veldig, veldig, veldig viktig. Og jeg har jobbet hele livet. Selv om det ikke alltid har vært like lett å jobbe, så har jeg vært på jobb. Og det jeg veldig stolt av. Men jeg vet også at det det som gjør at livet mitt såpass bra som det er nå. Da. Så det har vært viktig, veldig viktig. Du sier livet veldig bra nå, men kan du si litt om hvordan det var eller kunne vært, det som ikke du hadde hatt arbeid? Ja, jeg må jo si at jeg har hatt dårlige dager. Jeg har vært så dårlig at jeg ikke har turt å gå ut av døra, men jeg har vært heldig, jeg har hatt støttepersoner rundt meg som har hjulpet meg ut, hjulpet meg med det her å se hvor viktig det å komme seg ut, treffe andre mennesker, og også være på jobb, kunne bruke en selv, og kunne på en måte bidra noe og gi noe tilbake, og det har vært veldig viktig for meg. Så arbeid har kanskje vært en redning da, for din del? Ja, det faktisk en veldig bra ting å si, en redning for meg, som gjør at livet liksom, bra. Mm. Ja. Sondre Livre, du hører Kim her si innledningsvis at en av fem sykemeldinger i Norge handler om psykisk lidelser, ja. Eller psykisk uhelse, eller hvilke begreper man ønsker å bruke. Hvorfor det så mye psykisk sykdom i samfunnet? Det jo et komplisert spørsmål, sikkert veldig mange forskjellige svar på. Jeg tror vi har forskjellige typer psykiske plager enn det vi hadde før. En ting som liksom, samfunnet blir mer og mer komplekst. Jeg tror etter hvert som ting blir mer og mer komplekst, så blir det også mer og mer komplekse sykdomsbilder. Så når man måtte stå på morgenen og jobbe for å få nok mat den dagen, så var det ikke sikkert man hadde tid til å
tenke så mye, for eksempel, så det at vi har faktisk tid og mer overskudd, og vi har mer teknologi som hjelper oss på alle områder, så får vi kanskje mer tid til å reflektere over oss selv, og da oppdager vi nye ting. Og så vi har fantastiske muligheter i dag, men vi har også muligheter til å bli syke på måter vi ikke kunne forestille oss for 100 år siden. Så det er et eller annet med tiden som vi skal tilpasse oss, og det er en ganske komplisert tid, tror jeg. Jeg tror det er mange ting man kan peke på der. Mm. Jeg tror også en annen ting som jeg har tenkt på, at vi er en sånn sekularisert samfunn, vi har ikke så mye religion og så videre, og vi lever kanskje en tid med materialisme, der det jeg vil kalle objektspill, altså veldig mange mennesker bruker mye tid på å tjene mest mulig penger for å kjøpe seg flest mulig ting, og at det er det som på en måte er standarden, og det er det folk driver med, og det er det som er på en måte livets spill, da. Og jeg tror en del spiller det spillet godt, men våkner opp dagen etter og føler at livet er totalt meningsløst, eller at det mangler en eller annen form for dybde. Og jeg er jo ikke noe spesielt religiøs, men jeg tenker at det også kultiverer sitt indre liv, og det også gå litt dypere ting, og ikke bare lese Twitter-feeden, men faktisk interessere seg på et litt dypere nivå. Kanskje vi mangler litt arenaer for det. Kanskje vi er litt sånn lever en tid som krever veldig mye av oss på veldig mange områder, og så på en måte galopperer vi videre i livet uten å egentlig stoppe opp og tenke litt etter. For det å føle ubehag i livet, da, det å ha angst, det er jo helt naturlig. Men hvis vi lever i en tid som sier at angst er en sykdom, angst er feil, så tenker vi ofte at det må vi ikke ha, så hver gang vi føler et eller annet ubehag, så snur vi oss kanskje vekk fra det og løper bare videre og drikke litt mer og jobbe litt mer, eller hva vi skal, så at det, mens man kan også tenke på at det når vi får angst, eller vi får et eller annet ubehag, kjenner et eller annet ubehag på innsiden, at det er et signal som vi bør lytte til, og da bør vi kanskje gå inn og forstå det signalet, og undersøke det. Og for å gjøre det, så tror jeg vi trenger arenaer som legger til rette for det, og så tror jeg vi trenger en type forståelse, kanskje mytologi, noen fortellinger om hvordan mennesket har taklet sånne ting før, for det er vanskelig å leve, det er smertefullt, å leve, og det, jeg tror kanskje vi lever i en sånn tid som sier at nei, det skal ikke være det, ting skal gå på skinner, det skal være sånn og sånn, det skal være sånn og sånn, men egentlig så kan livet være et helvete, og det å tåle det helvete, leve det, leve forbi det, det er det som som styrker oss på sikt, så det å orke å stå i ting og holde det ut for så komme ut på andre siden. Ja, det er jo akkurat det du sier nå, er liksom det jeg føler, at det er den, pleier å si at jeg er heldig, for jeg er veldig sta, men det er jo det å tørre å stå i det. Det er kjempetøft, det er beintøft, og det er vanskelig å forklare hvor tøft det er, men jeg er helt enig at kanskje det ikke er, fordi det er så mye nå, at det er så mye press, det er så mye hele tiden, at det er vanskelig å tørre å stå i det også, fordi man føler det blir bare press fra enda flere steder. Ja. Så jeg er veldig enig i det du sier der, altså. For jeg har tenkt på det selv også, har jeg angst? Jeg har ikke angst nå, men jeg hadde angst når jeg begynte på befalsskole, etter jeg hadde bodd hjemme hos foreldrene mine, og det tok lang tid før det gikk over. Og når jeg begynte etter å ha studert, og begynte som psykolog, liksom, og skulle bety noe, ansvaret ble ekstremt mye større, folk regnet med at jeg kom til å si noe smart i neste setning. Det å bære den byrden der sånn, jeg tror det tok flere år før jeg var på en måte komfortabel med det. Så jeg føler vel jeg levde med en type angst da, for å tilpasse meg en ny byrde jeg skulle bære, men i det jeg klarer å bære den byrden, og tåle den byrden, så blir livet tilsvarende meningsfullt, da. Du får, jo mer du orker å bære, jo mer mening får du på en måte i livet, så mer du orker å stå i, på sett og vis. Og da lurer jeg på om vi mangler litt fortellinger som på en måte kan vise oss at livet er smertefullt, men hvis du står i det, så kommer belønningen til å være ganske stor. Så mens vi kanskje har glemt det litt og tenker at ja, dette føltes ikke riktig, dette var ubehagelig, dette liker jeg ikke, da må jeg prøve noe annet. Og der tror jeg kanskje du går glipp av den verdien det er ved å faktisk leve gjennom og orke å stå ved det. Og når folk kommer til meg, så er det åpenbart for meg at de ikke vet det. Fordi at de tenker at når de kommer til meg, så skal ting bli mye, mye bedre. Når de kommer til psykolog, endelig, nå skal det bare bli bedre og bedre. Men veldig ofte så handler det da om å stoppe opp og møte smerten. For jeg tenker av og til på psykisk lidelse som en flukt fra smerte. Altså i det du flykter ifra ditt innre liv, så kronifiseres lidelsen.
Og det du skal gjøre som psykolog å stoppe opp og møte det. Møte smerten, konfrontere deg selv, og det blir tilsvarende vondt da. Din måte å på en måte ta tak i dette på, det har vært et begrep, et nøkkelbegrep for du, det har vært åpenhet. Ja. Kan du si litt om hvorfor åpenhet har vært så viktig for du? Jeg tenker jo det at hvis ikke jeg hadde vært åpen, så hadde jo ikke folk forstått hva det jeg går gjennom. Jeg tror jo også det at når jeg åpen og forteller hvordan jeg sliter og hva jeg sliter med, så blir det lettere for de rundt meg å takle det også. Og så blir det ikke så skummelt for meg. Jeg sliter jo med å få panikkanfall, blant annet, og det akkurat som om når retseren blir mindre da, når jeg vet at alle rundt meg vet hva jeg sliter med, og da er det på en måte, da får jeg ikke så mye panikkanfall heller, for da er det ikke, altså jeg pleier å si det å ha angst for angsten er noe av det verste man kan få, men hvis man da i hvert fall blir kvitt den liksom, så kanskje noe blir bedre. Så jeg tenker det, derfor har åpenhet vært, og fordi at jeg synes det viktig at hvis jeg skal be andre respektere meg og hvordan jeg fungerer og hvordan sykdommen min så må jo jeg også gi respekt til dem med å fortelle hvordan jeg har det. Men åpenhet for din del fungerer jo, for eksempel nå som du jobber som ungdomsleder i NAV, har det vært eksempler der det på en måte ikke har fungert like bra, at det har blitt annerledes enn det nå? Ja da, det har jo vært, jeg har jo vært i arbeid, jeg tror jeg begynte å jobbe ordentlig sånn ved siden av skolen da, når jeg var 13 år, og så har jeg jobbet nesten 100% helt i 20 år, og jeg er jo ikke i samme jobben i 20 år etter, så jeg har byttet jobber, og det er ikke alle jobber det fungerer like bra i, og også innad i NAV så har jeg byttet jobb, fordi at av og til så fungerer det ikke like bra. Det er nye utfordringer som dukker opp, og man er i andre livssituasjoner som kanskje gjør at ting er vanskelig, og jeg er også litt sånn, man skal tilrettelegge, men det skal ikke være en varig tilrettelegging, og det er litt opp til meg også å på en måte kunne si at nei, men stopp her, dette, her går det ikke. Kanskje jeg må se meg etter noe annet, noe som kan fungere bedre for meg da. Ja, og da tenker jeg, Sondre, jeg har lyst til å dvele litt med dette begrepet åpenhet, fordi man kan lese mye om psykisk helse, og et av de rådene som stort sett alltid går igjen i den aller meste litteraturen, er åpenhet. Snakk om det. Så snakk om det på arbeidsplassen til arbeidsgiver, til kollegaene, vær åpen, og det kan hjelpe. Men du treffer jo mennesker som er, det er kanskje ikke nødvendigvis det er det rette. Hva tenker du om denne åpenheten? Jeg synes du snakket om åpenhet på en sånn ganske fin måte, men jeg gir ikke alltid det rådet, altså noen ganger så gir jeg råd som andre gir det motsatte, altså skal jeg si på jobben at jeg har angst? Nei, det burde du ikke gjøre, har jeg tenkt, av og til. For jeg vet ikke, i det du, det er mange måter å være åpen på, jeg prøver selv å være litt sånn gjennomsiktig som person da, jeg tenker at hvis jeg kan være mest mulig meg selv på forskjellige arenaer, så slipper jeg å anstrenge meg så veldig da. Og jeg tror at mange tenker at de må være noe annet enn det egentlig er, og det blir veldig, veldig anstrengende. Så det å være åpen for meg handler ikke om å fortelle mye hemmeligheter fra mitt liv, det handler om å fortelle hvordan jeg har det akkurat nå. Og hvis jeg hadde hatt et ubehag i denne situasjonen, så hadde jeg kanskje nevnt det for å ta brodden av det. Det hender jeg har gjort det på starten av foredrag også, når jeg skal holde for mange mennesker, som på en eller annen måte, så har jeg også vært i nærheten av panikkangst, tror jeg, og vært veldig redd for at nå mister jeg grepet, og da har jeg bare startet alt med å snakke om akkurat hvordan jeg har det, akkurat nå, hva som foregår inni meg. Og da diagnostiserer jeg jo ikke meg selv, jeg bare sier at jeg er et menneske, på en måte, som alle andre mennesker. Så jeg tenker åpenhet, det handler om å være litt gjennomsiktig, å være litt sånn, våge å være deg selv der du er, men det trenger ikke sånn, vet du hva, nå skal du høre, jeg har en psykisk lidelse. Det synes jeg er en åpenhet som du ikke trenger, for da skaper du bare masse fantasier inni huet på folk, tror jeg da. Jeg tror det er veldig mye fordommer mot det, og det å si, jeg har en psykisk, da må du forklare det mye, da må du si at alle har en psykisk lidelse. Sånn, alle er mennesker, vi er bare litt sterkere i den og den retningen. Så jeg kanskje ikke sånn veldig begeistret for diagnoser i det hele tatt, da, og sånn som psykolog, det kan man diskutere, men så åpenhet handler om å være litt gjennomsiktig for meg. Ellen? Ja, for det er jeg veldig enig om, og jeg, sånn som jeg også legger det fram, så sier jeg jo ikke det. Fordi at jeg synes det er veldig sånn, det er veldig negativt ladet,
det der med psykiske lidelser, ja. Mens jeg sier mer at jeg har panikk for det og det, ja. Og hvis det og det skjer, så skjer sånn og sånn med meg. Ja. Så jeg prøver liksom å være med, og det er helt enig, og også det her med at hvor stor grad av åpenhet man skal ha til enhver tid, til enhver person, men man må i hvert fall begynne et sted på jobben, tenker jeg da, og i hvert fall begynne med lederne sine, ikke sant, at man, og så kan man jo ta det gradvis, og så må man jo føle på det, og så, det er jo ikke sånn at i alle arbeidssituasjoner så kan man være like åpen, sånn er det, og hvis man er selvstendig næringsdrivende da, for å ta det eksempelet, og man kanskje bare er sin egen arbeidsgiver og bare har kunder, så blir jo åpenhet en helt annen ting, ikke sant, så man må jo se på det også i perspektiv av den jobben man har da, tenker jeg. Og så noen ganger, hvis man snakker om angst for eksempel, så sier man at det finnes eksempler på familiesystemet hvor en har angst, og så kaller de det et hvilehjem. Fordi at så lenge en har angst, så må vi andre trå litt forsiktig, og være litt forsiktig med vedkommende. Så man kan si at i det jeg er åpen om at jeg har en psykisk lidelse, ergo, jeg er sårbar, trå forsiktig, ikke fortell meg sannheten, på en måte. Det kan være noe at den åpenheten også egentlig har motsatt effekt. Det skaper ikke åpenhet, det skaper et lukket system hvor folk lister seg litt rundt deg, litt redd for å snakke til deg, og behandler deg som en sånn fremmed element, på en måte. Så jeg tenker at når jeg møter mennesker og lærer de å kjenne med angst eller psykisk lidelse, og blir trygg på de, så tenker jeg, i det jeg begynner å kødde med de, da er vi like, på en måte, og de kan kødde med meg, når jeg tør å snakke til deg direkte, så har vi den tryggheten vi trenger for å være sammen på en god måte, da. Men hvis at de vedkommende sier, trå forsiktig rundt meg, og signaliserer det, så har vi mange eksempler på familiesystemet, hvor folk liksom går rundt, ja, er det irriterende at jeg ligger på sofaen hele tiden, og ikke gjør noe siden jeg har angst? Nei, da er det helt i orden. Men egentlig, ja, det er dritirriterende. Det er nok det folk er. Det også går, så blir man som på en måte programforpliktet til å lyve for å ta hensyn til den andres plager, og da ser man jo egentlig ned på vedkommende. Man behandler jo ikke vedkommende med respekt, egentlig. Man trenger ikke å si, nei, det er dritt, men man kan kanskje i hvert fall si at, vet du hva, jeg føler meg litt bunnet av at det som foregår her. Så åpenhet er liksom både og, da. Ja. Men la oss si åpenhet når vi knytter det til arbeidsplassen, da, så kan det ha en effekt med et annet begrep som veldig ofte knyttes til psykisk helse og arbeid, og det er tilrettelegging. Og du sier det selv, Ellen, i forhold til arbeidsgivere, så kan det være nyttig for deg å være åpen. Kanskje fordi at din situasjon krever en form for tilrettelegging. Eller gjør han det? Ja, både og, kan du si. Jeg vil egentlig ikke si at jeg har så mye tilrettelegging nå, fordi at nå er jeg bare meg i jobben min, fordi at jeg har hatt den så lenge, og jeg liksom på en måte legger det prinsippet egentlig når jeg starter jobben. Så man kan kalle, ja, både og, men det jeg ser er jo, det jeg har brukt, jeg har jo holdt foredrag om dette tidligere, og det jeg har sagt til, når jeg har holdt til ledere spesielt, er jo det her med at det er ikke, altså, tilrettelegging og tilrettelegging, skal man kalle det tilrettelegging hvis man sier det at har du en dårlig dag, så send en melding og si jeg kommer en time senere, liksom. Ja, det er jo tilrettelegging, men hvor vanskelig er det? Eller sånn som for min egen del, da. Jeg har jo samtaler med brukere, med ungdommer, og jeg er sånn som aldri setter opp en samtale før 9:30, fordi da vet jeg at jeg har tilrettelagt for meg selv, uten at noen snakker om at det er tilrettelegging. Jeg tenker ikke på det som det, men det er liksom på en måte bare en vane jeg legger inn, for at da vet jeg at da har jeg litt bedre tid om morgenen hvis jeg har en litt dårligere dag enn dagen i forveien. Så det er vanskelig begrep, det der tilrettelegging og hva skal man gjøre, for man tenker veldig ofte sånn hev og senk pult og sånn og sånn, men det er liksom små ting, og det er derfor jeg tenker det er viktig å være ærlig, for det kan være sånne små ting som egentlig ikke blir sett på som tilrettelegging, som skal til for at noen fungerer bra, da. Er det kanskje bedre å bruke ord forståelse, da, på arbeidsplassen? Ja, ikke sant? At det kanskje er like bra, da. Og så blir det feil av meg å si at nei, tilrettelegging gjelder bare fysiske ting, men liksom spesielt kanskje i forhold til psykisk helse, mener jeg, da, så er det her med å forstå, i hvert fall si at jeg skjønner ikke deg,
fordi at det tror jeg vanskelig å forstå en som sliter med forskjellige psykiske ting, men å si, ok, men jeg respekterer at det det som må til for deg, da, og vise forståelse på den måten. Sondre, du snakket litt om det med dagens samfunn, og altså dette med individet i sentrum, masse krav til oss. Du er skyld i dine egne seire, skyld i egne nederlag. Vi snakker om tilrettelegging på jobb. Du på en måte enig i at det bør være mer, eller bør det være mer opp til den enkelte selv å ta tak i sitt eget liv? Jeg synes det høres som når du beskriver at du har en viss grad av frihet, da, som gjør at du kan fungere i en hverdag som greit bra for deg. Og det tenker jeg at akkurat det har jeg også. Jeg har aldri tenkt på det som tilrettelegging, men det tror jeg også gjelder mennesker som har stillinger. Jeg tror jo mer utdannelse du har, jo lettere er det å få en stilling som du kan tilpasse deg på en måte, mens jo mindre utdannelse du har, jo lettere er det å komme i en eller annen arbeidssituasjon som veldig sånn, du skal komme da, du skal gjøre det, du skal følge ordet, du skal, så jeg tror den der følelsen av frihet, at hvis det skjer et eller annet på hjemmebane, eller et eller annet med meg som jeg må kunne ivareta, så kan jeg gjøre det liksom, ha den friheten og ha den muligheten, ikke føle seg fanget. Så i den grad så tenker jeg det å, men det å ha en forståelse for at mennesker har det behovet, det tror jeg, så tilrettelegging, jeg har alltid syntes at ordet virker litt sånn, jeg er redd for å gjøre folk mindre da, enn det de egentlig er, og gjøre de til pasienter nærmest. Og jeg er helt enig at man skal respektere folk, man skal ta hensyn til det, men av og til så har de også en type angst som hvis vi tilrettelegger for mye for den, at vi gjør den større enn det den trenger å være. Så man skal være forsiktig med at man ikke løper angstens tjeneste når man tilrettelegger. Jeg har jo møtt mennesker som tenker at jeg skulle ønske livet var et Pluto-lekeland uten noen skarpe kanter, og hvis at jeg kan få en situasjon som er sånn, så vil jeg aldri slå meg, og det vil være greit. Men da er du fullstendig sårbar, du er nødt til å lære deg å tåle skarpe kanter, hvis ikke så blir jo livet ditt helt umulig å leve. Så jeg tenker jo altså, på sikt minst mulig tilrettelegging, sånn at folk kan føle at jeg fungerer i denne verden som jeg er satt i, og føler meg fri. Med en gang du trenger mye forskjellige greier rundt deg, etter folk oppfører seg eller tilrettelegger, så er du på en måte avhengig av noen utenfor deg selv, og du vil hele tiden da være i en litt usikker situasjon, for hva hvis denne tilretteleggingen plutselig forsvinner? Så der, hver gang du ikke er selvforsynt, på en måte ikke kan hvile i deg selv og være trygg på det, så er du avhengig av noe utenfor deg selv. Og om det er narkotika, eller at folk oppfører seg sånn, eller hva det skal være, så er det en avhengighet der som gjør deg i utgangspunkt sårbar, kanskje genererer mer angst enn du trenger å ha. Så målet må være å fungere med skarpe kanter og tåle de. Ja, jeg synes det var veldig, for jeg tenkte litt når du snakket i sted, også med enda mer nå, i forhold til den jobben jeg har. Nå jobber jo jeg med ungdom, og jeg jobber med å få ungdom ut i arbeid. Både ungdom med psykiske lidelser, ungdom med fysiske og psykiske plager og alt mulig. Og det jeg ser da, etter å ha jobbet i NAV i mange år nå, er at det er ofte sånn at nei, behandling først. Behandling, og så må man ikke blande noe arbeid bort i den behandlingen, fordi det er ofis av bein. Og det er litt de skarpe kantene du snakker om, nei, nå må vi. Mens jeg ser jo mer og mer nå de siste årene, og noe jeg også bruker veldig mye i min oppfølging, er nettopp det her med å kombinere ting. Fordi at hvis du gjør det ene og så det andre, så ja, så kanskje du slipper noen av de skarpe kantene, men hvor realistisk er det da når du kommer ut? Da kan det være mye tøffere også i arbeid. Så jeg tror det er veldig viktig å se på det her i en helhet, ikke sant? Behandling, arbeid, alt. Fordi at man må jobbe. Det er, altså man må forsyne. Penger er liksom veldig viktig, og penger får man fra å arbeide. Selvfølgelig er det jo noen som er så syke at de ikke kan gjøre det. Det er ikke det jeg sier, men jeg liksom tror det her er viktig, altså. Og det tror jeg også. Og da tenker jeg, Sondre Livre, behandling og jobb, hånd i hånd. Er det veien å gå? Ja, jeg tror i hvert fall ikke det skal fungere separat. Og så tror jeg det at vi har så mye psykisk lidelse som vi innledde med her også. Når jeg jobbet med barn da, og ungdom, så var veldig mye av jobben min følte jeg å normalisere ting. Og nettopp ikke definere ting som en psykisk lidelse. For eksempel det å være redd og ha angst er en slags naturlig ledsaker til forandring. For hver gang ting forandrer seg, så kan vi ikke bruke de samme mestringsstrategiene lenger, vi må begynne på nytt. Og det er litt å stå på bar bakke, og da vil angsten vår øke.
Så hvis du ikke har angst, så du ikke på en måte i bevegelse. Så det å være i bevegelse, det å gå fra å ikke jobbe til å jobbe, og ikke ha noe særlig ansvar til å få mye ansvar, den overgangen vil være forbundt med mer angst, og hvis du ikke har den, så det er da det er noe gærent med det. Så det å kunne normalisere det, og så tenke på frykt som en slags ledsager til livet, og ikke nødvendigvis som en psykisk lidelse, det har vært en viktig del når du jobber med unge mennesker, synes jeg, å forklare dem at det, ja, vet du hva? Livet kommer til å være sånn smertefullt i overgangsperioder. Men hvis du unngår det, liksom, Odysseus reise, det hadde ikke blitt så spennende hvis han aldri forlot Ithaka, bare ble hjemme. Du må liksom ut på livets reise, og du må møte sjuhoda monstre, som noen opplever nav som. Så det er ingen som har det så. Så for at det skal bli, for at livet ditt skal bli spennende og vitalt, så må du møte disse tingene på veien. Og det hjelper meg av og til når jeg møter ubehagelige situasjoner, at jeg tenker at jeg er litt sånn Odysseus da, i mitt eget liv. Og når jeg i denne situasjonen, så dette et slags sjuhoda monster. Det ikke så sexy på en måte, egentlig, for mine frykter og mine møter, jeg møter aldri monster på den måten. Men jeg kan tenke litt på det på den måten, at dette er livets reise, og ikke en, at jeg er dårlig egnet eller er psykisk syk, fordi jeg hele tiden reagerer med frykt i disse situasjonene som andre ser det som de takler helt fint. Liksom. Så det er helt klart at noen har alt for mye frykt, da, og det er angst, eller angst er vel egentlig en forventning om lidelse, enten psykisk eller fysisk, i en tenkt forventning. Ja. Så noen har for mye av det, men noen har også en opplevelse at det, alt ubehag er lidelse, eller psykisk lidelse, og det er det jo ikke. Så jeg lurer på om vi er litt i en samfunn som krever litt for mye, at vi har litt for høye standard for hva vi tror er, skal være velbehag og behagelig og greit og så videre. Og at vi har glemt at, sånn som Jung sier, da, at for at et tre skal vokse helt inn i himmelen, så må det ha røtter helt ned i helvete. Så vi må liksom i det mørke, vi må tåle det, vi må lære oss å tåle det for å bli et helt menneske, da. Ja, hvor bra skal man ha det for at man faktisk skal kunne si at man har det bra? Det er jo noe med det også. Ja. Det er liksom at det er, alt er liksom vanskelig. Det ser jeg på ungdom nå, det er veldig mange ungdom. Ja. Det er skummelt, og det er vanskelig, og det er press, og det er alt mulig. Men det der, for det bruker vi også mye tid på, og det tror jeg er viktig, det du sier, at liksom, om det skal, alle synes det er skummelt å begynne en ny jobb. Mm. Det er skummelt å begynne en ny jobb, og du blir sliten, du kan føle deg syk, fordi at det er masse inntrykk, det er masse forskjellige ting. Mm. Så er det noe med å normalisere de tingene, og at det nødvendigvis ikke på en måte er farlig, og det er i hvert fall ikke på en måte hverken psykisk eller fysisk farlig, men du må på en måte skjønne hvorfor det skjer, og så må man tørre å stå i det. Ja, og da må man kanskje ha et språk for det, for veldig ofte så vil jo den psykiske smerten du ikke har noe språk for, den vil få et slags fysisk utslag, så du vil si at nei, ryggen på en måte, eller magen, eller, ikke sant? Så at du får veldig ofte et fysisk, og det er ofte som en slags trumfkort. Der ble jeg, fysikken min tålte ikke den jobben. Jeg kunne ikke jobbe som bilmekaniker. Hadde jeg begynt å jobbe som bilmekaniker da, måtte jeg forvente at vondt i kroppen sikkert et år før den kroppen min hadde vendt seg til å stå under en bil, eller hvordan det er. Så det er smerte i tilvenningsfaser da, for å komme opp på et nivå og få et liv som kanskje er veldig meningsfullt. Men i det du gir deg på denne veien, så taper du så mye. Men du får det bedre der og da. Men på lang sikt, og det tror jeg det mennesket har lært seg, at hvis vi offrer noe i dag, så blir morgendagen bedre. Og det tror jeg mange av de store fortellingene har fortalt oss, men de har liksom kastet litt ut i vår tid, da. Vi hører ikke så mye på de store fortellingene eller gamle mytologiene lenger. Så vi har glemt litt at det å offre noe i dag for å nå et langsiktig mål er det som på en måte har gitt oss et godt liv, et meningsfullt liv. Ja, og jeg tenker et av disse stegene de kan ta og offre, holdt jeg på å si, kan jo være å være i jobb. Gå på arbeid, selv om det er krevende, selv om det er tøft. Men det er vel en del ting som må være på plass på en arbeidsplass for at man skal føle den tryggheten som er viktig, og føle at man betyr noe, føle mening i det man holder på med. Og hva er det som er viktig for deg, Ellen, i den jobben du har nå? Hva er det som gjør at du på en måte orker å stå opp hver morgen og gå på jobb? Det er jo, altså, det høres skikkelig, jeg føler meg litt sånn der når jeg sier det, men det er jo faktisk brukerne. For meg er det ungdommene. Det å, når jeg får en ungdom ut i jobb, så er det så verdt alle de ungdommene jeg ikke får ut i jobb, eller alle de tårene, alle de negative øyeblikkene jeg har. Det er jo det her jeg, det er jo derfor jeg jobber i NAV, fordi jeg ønsker å, ja, NAV gir mennesker muligheter, altså, men det er jo det jeg ønsker, og det er det som gir meg noe.
og se at kanskje liksom det at jeg sier til den at kanskje vi kan gjøre det sånn, kanskje vi kan gjøre det sånn, det som gjør at den ungdommen står i jobb. Jeg har mange ungdommer med som sliter med forskjellige plager, psykiske plager, og jeg har også mange som kommer seg ut i jobb med det, fordi at vi har gitt dem muligheten, hjulpet dem å være åpne, men ikke for åpne for at de ikke takler det, for det jo ikke alle som klarer å være like åpne som jeg. Jeg kanskje litt for åpen av og til, men det bare den personen jeg men jeg tror det det der å liksom være med på å dytte dem, være med på å hjelpe dem, og det gjør at jeg har lyst til å stå opp hver eneste dag. Du har brukt din egne plager litt da, til å ta det med deg i jobben, og så faktisk klare å hjelpe andre som sliter. Ja, for jeg ser jo det at når jeg var ungdom da, på slutten av 90-tallet, så var det ikke de samme mulighetene som det der nå. Du snakket om utdanning, jeg har ikke noe utdanning, for det en ting jeg ikke takler. Jeg takler ikke det der å sitte på skolebenken. Men jeg har på en måte lært, jeg har fått jobb for det, for det jeg også litt opptatt av, at man kan lære seg yrker uten akkurat den skolebenken. Jeg er veldig opptatt av alternative måter å lære på, da. Som ikke nødvendigvis den der klasseromsituasjonen som ikke alle takler. Og jeg sier at jeg hadde ikke vært den personen jeg i dag, hvis ikke jeg hadde hatt angst. Jeg ser på det som noe positivt. Det har virkelig gjort meg, jeg synes at det har gjort meg til en bedre person, fordi det har gjort meg sterkere, det har gjort at jeg kan hjelpe flere andre, og for meg det er veldig viktig da. Sondre, alle de du møter på din vei, bare for å spore tilbake litt på det med arbeid, har du inntrykk av at mange opptatt av at de ønsker å være i arbeid? Er det noe man snakker mye om? Er det noe du hører ofte, eller er det på en måte en sekundær ting i forhold til at man har en lidelse? Nei, det er noe vi snakker mye om egentlig, og vi har jo også ganske tett samarbeid med sånne arbeidsveiledere, eller jobbspesialister, som det heter, på DP Solvang, hvor jeg jobber. Så det er en tematikk, og det er vel det folk også ønsker. Det er veldig få mennesker ønsker å ha et meningsfullt liv, da, og de ønsker å leve et godt liv innerst inne, men så er det mange som har så mye frykt at de heller prioriterer ut ifra umiddelbart mindre frykt i stedet for et langsiktig perspektiv. Og det er vel der vi må hjelpe dem til å stå i smerten og tåle ting, overganger, og forstå at her vil smerten din øke, du må våge å miste fotfestet for ikke å miste deg selv, og hvis du klarer å stå i det, så vil du kanskje få det livet, eller du vil kanskje leve opp til det potensialet du egentlig har, men i det du bøyer av, i det du går en annen vei, eller og tenker at dette passet ikke, og så videre, og vi går med på det, så føler jeg litt at vi skal støtte, vi skal være respektfulle, vi skal forstå, og jeg på en måte ha stor grad av empati med de menneskene jeg møter, for at jeg kjenner meg igjen. Jeg jobber ikke med de alvorlige psykotiske lidelsene, men jeg jobber med stort sett alt det andre. Og jeg tenker at på et eller annet nivå så ligner vi jo hverandre alle sammen. Vi er jo litt like. Jeg kan ha følt den frykten, jeg kan ha følt den frykten, jeg har ikke så sterkt som deg, men, og så videre. Så jeg føler noe fellesmenneskelig ved det. Og så føler jeg at det å hjelpe folk er både å trygge de og støtte de, men også bokse de nyrene. For hvis ingen bokser de nyrene eller stiller krav, så er det ikke sikkert at de klarer det på egen hånd heller. Så en viktig del av min jobb er egentlig å se folk som bedre enn det de egentlig er. Se et potensial som de selv ikke orker å identifisere seg med, for det ansvaret vil, hvis folk regner med meg, og hvis jeg har betydning, så blir det tungt å bære når du ikke er vant til det. Men det er også det som kan gi deg et godt liv, da. Og det også informere folk om det, og snakke om det, både teoretisk, men også i selve terapien, synes jeg er veldig, veldig viktig. Men da også ha arenaer hvor du faktisk gjør dette. Du kan ikke bare sitte og snakke om livet, du må også leve livet. Så alt det du på en måte lærer hos oss, det er du nødt til å implementere i livet ditt, og da må du ha en arena, og det er, tror jeg, jobb er det viktigste. Altså, for min egen del så har jeg tenkt at hvis jeg blir sykemeldt, så er det jo fra hjemmebane, ikke fra jobb. Da vil jo legen si at du må jobbe 200%, du. For hvis ikke så går dette her helt på trynet. Det er hjemme jeg synes det er vanskelig, jeg har masse barn. Og de sier, masse barn gjør deg ikke lykkelig, det er omtrent like, du blir like ulykkelig som å sitte i rushtrafikk. Men barn gir livet mening, og det er to helt forskjellige ting. Så det er utrolig meningsfullt, men det er utrolig krevende. Så jeg tenker...
sånn folk har det på jobb, sånn har jeg det litt på hjemmebane, det å takle å være en god pappa, det jeg ønsker mest, det som betyr mest for meg, men som likevel så utrolig vanskelig. Men det du nødt til å stå I da, for barn kan du liksom ikke levere inn igjen. Det må du bare, bare ha, så jeg satt meg I en situasjon hvor jeg ikke kan trekke seg tilbake. Og sånn bør man kanskje tenke av og til om jobbsituasjonen også, at dette noe jeg skal takle, for hvis jeg klarer å takle dette, så blir livet mitt så mye mer meningsfullt på lengre sikt da. Og det å ha sånne fortellinger om livet og bevegelsen tror jeg viktig. Og det det jeg synes har vært veldig positivt de siste årene, vinklingen som har vært litt i media også, I forhold til hun på TV2 som fikk panikkangstanfall på TV. Og det her, for det har ført Før så synes jeg det har vært veldig mye I både ukeblader og aviser og alt mulig, og jeg ble kvitt angsten. Jeg jobbet meg gjennom det, jeg ble kvitt, den over, det går så bra med meg nå. Mm. Men så det sånn at for veldig mange så går ikke angsten over, det noe du må lære deg å leve med I større eller mindre grad. Og det synes jeg har kommet mye mer I pressen I det siste, og det synes jeg viktig, og det derfor jeg synes det her viktig også. Litt sånn som jeg snakket med dere før vi begynte programmet I dag også, det her med å liksom stå I det. Altså, jeg tror ikke jeg noen gang kommer til å bli kvitt angsten min, men jeg har lært å leve med den såpass bra at jeg fungerer I hverdagen. Og det tror jeg en viktig vinkling å ha, det her med, ok, men hvordan skal man takle det I hverdagen? Nettopp det du sier det, fordi at det masse vanskelige ting, ikke sant? Det sånn som du kan, man kan ikke bare velge bort å ikke jobbe. Ikke sant? Fordi at det noe man, det sånn samfunnet fungerer. Hvis ikke man jobber, så går ikke samfunnet rundt, ikke sant? Og jeg tror det, og så sier jeg ikke at alle kan jobbe 100% og alt mulig, ikke sant? Men jeg tror jo veldig, veldig sterkt på at det veldig få mennesker som ikke kan jobbe noe I det hele tatt. Mm. Og jeg tenker som det, altså min fordel også at jeg sta, tror jeg, at jeg har ikke... Og opp igjennom så har jeg ikke, hvis jeg hadde fulgt min egen magefølelse, så hadde jeg sluttet på befalsskolen etter en uke, men staheten min og ideen om at det kan, gjør man bare ikke, gjort at jeg holder ut, og det har vært en utrolig seier på sikt. Så det å være litt sta, tror jeg også kan være, men det å vite det at denne smerten jeg opplever nå, som sterkere enn, nå fikk jeg jo mer angst å komme ut I denne jobbsituasjonen, det at veien videre vil være verre enn det du på status her og nå, Det bør også inn, det bør vi vite om når vi starter denne Odysseus reise på en måte. Og jeg tenker også at man på sikt også at angsten kan dempe seg. Vi mennesker som vil alltid ha det I mer eller mindre grad, men jeg tror vi kan lære å tilpasse oss situasjonen også. Problemet med mange av de menneskene jeg møter, det at de har en idé. Egentlig så tenker jeg at de lyver mye. De sier mye ja når de mener nei. Så de ikke oppriktige I den forstand, så de har ikke noe språk på det å klare å sette gode grenser for seg selv, eller være gode til å finne ut av hvordan henter jeg inn energi. Altså, de sier, jeg blir så sliten av det. Altså, men jeg tenker at, ok, nå det plutselig en periode, og jeg skal gjøre veldig mye uten noen pauser, men jeg vet at på fredag kveld, når barna har lagt seg, da kan jeg brette tøy, drikke øl, og se på Lars Monsen på TV. Da, en time med det, så jeg helt full av da, batterier. Og da kan jeg klare hva som helst, så lenge jeg vet at jeg har den pausen der fremme. Men jeg synes folk litt dårlige på å kjenne sine egne behov. Veldig mange så opptatt av hvordan de skal være eller bør være, og så videre. Så de har ikke lært å kjenne sine egne behov, så de vet ikke hvordan de lader batteriene. De tror at batteriene noe de bruker opp, så de tomme. Mens I stedet for å klare å lære seg å lade batteriene underveis, eller kanskje bli ladet I møte med andre mennesker, og kunne være seg selv og trives på jobb, og så videre. Så det å vite, det å kjenne deg selv, hva slags sko du liker å gå I, hvordan du henter energi, hva du trenger for å ha det greit, og starte klokka 9:30 I stedet for å starte klokka 8:30 med første klient, sånne ting smart, for da holder du ut, og da gjør du en god jobb. Og det bør folk på en måte, ikke nødvendigvis bare hjelpes til, men faktisk kjenne etter å finne ut av selv. Og Ellen, du tvilsomt, det et av stedene du, på grunn av arbeidsoppgavene dine som du nevner, du jobber med ungdom, så arbeidsplassen et sted der du lader batteriene. Men du har jo også vært andre steder der kanskje batteriene ikke ble fullt så ladet når du jobbet. Og hva det som på en måte utover arbeidsoppgavene som må være på plass på en arbeidsplass for at du skal trives med dine utfordringer? Ja, det ikke trives, det gjør jo jeg som regel. Jeg jo veldig, jeg et veldig utadvent menneske, men det jeg trenger respekt for
de utfordringene jeg har. Jeg har en veldig spesifikk fobi, som kvalme og oppkast. Veldig spesifikk. Kjemperedd for kvalme og oppkast, kjemperedd for at jeg skal kaste opp, eller noen andre skal gjøre det. Så jeg på en måte veldig avhengig av at folk ikke går rundt og forteller meg at ungene har spydt i hele natt, og jeg så kvalm nå, men jeg går og spy. Sånne ting. Og det det, og jeg også heldig, for jeg kan være veldig spesifikk i det må du ikke si til meg. Sånn må du ikke gjøre for meg. Så det det på en måte det eneste jeg egentlig ber av folk, det at ikke fortell meg hvis du kaster opp, eller hvis noen andre i nærheten har kastet opp, eller du er kvalm. Men så ser jo jeg, altså, det som også gjør det kanskje lett for meg å være åpen, det at tilbakemeldingene jeg får fra kollegaer, og venner, og alt og det så mye lettere å forholde seg til det, fordi du forteller, du så spesifikk, du forteller hva det da trenger vi ikke være, de går ikke, sånn som du sa i sted, de går ikke på eggeskall og redd for å si noe feil og gjøre noe feil, fordi at de har vært så himmelig klar og tydelig. Men så det jo også selvfølgelig, så det noen som sier ting de ikke skal gjøre. Og da må man på en måte være klar på at, ok, men da må vi prate om det, og så må jo jeg også tenke, ja, men det, jeg skjønner at folk kan ikke gå og tenke på meg 24 timer i døgnet, da blir de jo slitne, liksom. Så man må også være villig til å ta den dialogen i etterkant, da, hvis det skulle være noe, bare det der synes jeg var litt ubehagelig, sånn og sånn. Og det tror jeg, og det har fungert bra for meg, da. Og jeg har også hatt brukere, jeg har en ungdom som blir veldig stresset i møte med NAV, så hun blir veldig kvalm. Og første gangen hun fortalte meg i samtalen at hun ble kvalm, da fikk jo jeg helt hetta. Og da måtte jeg, det ikke ofte jeg forteller ungdommene om meg selv, men da måtte nå med jeg, nå får jeg hetta. Så der satt vi begge to på hver vår side av bordet og hadde helt, var hvite i ansiktet og alt mulig. Og da fortalte jeg henne det. Og hun bare, nei, men jeg skal ikke kaste opp, da skal jeg gå ut og alt mulig. Og bare det at og så begynte vi å snakke litt mer da, om hvordan jeg har hatt det. Fordi jeg da hadde vært så åpen, så kunne jeg være veldig forklare hvordan jeg fungerte. Og hun ute i jobb i dag. Ikke nødvendigvis fordi det jeg sa, men det var en av de tingene som gjorde at, dæven, vet du, hvis jeg bare tøff og står i det. Så hun fortalte det til meg, liksom. Og det, ja. Og det tenker jeg, det tror jeg sånn skift i på en måte helsevesenet også, at det finnes en del psykologer som veldig sånn, de sier aldri noe om seg selv. De sitter litt som en sånn, litt sånn Freud-aktig. Mens jeg tror nok at vi ser mye mer enn nye og yngre og moderne terapeuter mye mer opp. Jeg tror idealet mitt også vil være å være oppriktig, være et mest mulig menneske på lik linje med andre, så at jeg kan spille likheten, vi to litt like på dette området, og være oppriktig, ikke lyve, ikke være noe påtatt, være ærlig. Og sånn tenker jeg litt på meg selv som terapeut, at forskjell på meg som terapeut og sosialt at jeg lyver mer sosialt, for at der jeg mer høflig og så videre, men som terapeut så har jeg laget en rom hvor vi skal være på en måte speile hverandre oppriktig, og det ikke for å skade noen, men for å på en måte gi hverandre tilbakemeldinger som har en tyngde da, som betyr noe, som ikke bare pjatt, og det også møte et menneske som du opplever åpent og autentisk, det tror jeg skaper så mye tillit, at det, og da våker man det selv også. Og det merker man jo, bare møter mennesker rundt forbi. Noen på en måte legger opp til at det her litt sånn konkurranse, og du prøver plutselig å være noe litt ekstra, noe litt bedre enn det du pleier å være. Og så andre som på en måte helt åpne nedpå, så har du også muligheten å være akkurat det samme. Du har lov til å være like sliten av det, eller sårbar på det, eller forbanna på det, fordi at her kan vi møtes likt. Så det jo egentlig bare å ikke være sånn, mange tror at de må være noe annet enn det egentlig da, men det oppriktighet, det tror jeg utrolig sunt, og det vel det man trenger på arbeidsplasset, det trenger vi hos ledere, det trenger vi hos arbeidstakere, det trenger vi egentlig hos alle mennesker. Mm. Ja, vær oppriktig, sier Sondre Liverød, og det tenker jeg får bli de siste ordene i denne episoden av IA-podden. Vi takker gjestene våre, Ellen Due og Sondre Liverød, for at dere kom. Tusen takk. Bare hyggelig. Vi høres. Det var altså min samtale med herrene fra NAV og Ellen Due. Nå skal jeg avslutte dagens episode med en del refleksjoner rundt jobb og selvfølelse. Arbeid gir følelsen av herredømme over eget liv.
og det psykologisk og moralsk verdifullt. Følelsen av mestring og kontroll et sentralt motiv I et godt liv og avgjørende for selvfølelse. Hvorfor det sånn? Jobb har mange funksjoner I et menneskeliv. Det mest åpenbare kanskje at vi jobber for å tjene penger til mat på bordet og tak over hodet. Men det også hundrevis av andre gode grunner for å leve et produktivt liv. Jeg jobber daglig med mennesker som har falt ut av arbeidslivet, og når jeg spør dem om hva de tenker fordelene med å ha en jobb, svarer de ofte I tråd med ett eller flere av følgende stikkord. Realisere seg selv. Bruke og utvikle sine evner. Leve et utfordrende og vitalt liv. Bryne hodet eller kroppen. Bidra til samfunnet og gjøre vår plikt. Få tilgang til materielle goder. Få tilgang til kulturelle goder som reiser opplevelser. Ha et sosialt nettverk. Høre til et sted. Få status, identitet, venner, mening, aksept, stolthet. Disse stikkordene alle sammen med på å understøtte ideen om at jobb kan være en viktig del av et godt liv. I andre del av denne episoden skal vi imidlertid ha et litt mer spesifikt fokus. Vi skal se på forholdet mellom selvfølelse og jobb I et psykologisk perspektiv. Først skal vi undersøke selvfølelse som fenomen, og deretter se på selvfølelse I relasjon til arbeidsevne. Nathaniel Brandon psykolog og forfatter, og han har skrevet en rekke bøker om selvfølelse. Han forteller oss blant annet at selvfølelse den verdien vi bevisst eller ubevisst tilskriver oss selv. Fra tidlig alder lærer vi å kjenne oss selv via våre medmennesker. Gjennom andres tilbakemelding får vi en følelse av hvem vi hva vi klarer og hvorvidt vi betraktes som verdifulle. Kritikk, avvisning, mobbing og andre destruktive krefter I det mellommenneskelige samspillet kan føre til en negativ vurdering av egen verdi. Motsatt vil respekt, ros, kjærlighet og positive føringer og forventninger borge for en grunnleggende god selvfølelse. Mye av vår selvfølelse etableres allerede fra barndommen, og de vurderingene vi gjør av oss selv I tidlig alder, via våre medmennesker, blir ofte toneangivende for resten av livet. Dersom om de vurderingene vi gjør av oss selv I ulike situasjoner og på ulike områder blir kodet inn I en form for mentale skjemaer som senere dukker opp uten at vi legger merke til det. Mye av det vi lærer om oss selv og verden går via vår bevisste oppmerksomhet I første omgang, men deretter legges denne lærdommen på lavere nivåer I hjernen, slik at vi skal slippe å vurdere alt på nytt I lignende situasjoner. Brandon sier at følelser vurderinger vi har gjort på et tidligere tidspunkt som dukker opp I nye situasjoner. På denne måten slipper vi å vurdere ting på nytt, og vi blir mer effektive I møte med livet. Men dersom de mentale skjemaene influert av frykt, usikkerhet eller nedslående ideer, vil det vi føler for en situasjon, eller oss selv, altså selvfølelsen, fungere destruktivt for vår livsførsel. Det betyr at vi møter nye situasjoner på en psykologisk autopilot uten å bruke vår fornuft eller refleksjonsevne. Aktiv tenkning krever mer av oss enn livet på autopilot, noe som gjør at de fleste av oss fungerer mye på automatikk. Men når vi lar oss styre av følelser, tillater vi samtidig at vi baserer oss på utdaterte verdivurderinger som påvirker oss uten at vi egentlig klar over det. 95% av alt vi foretar oss diktert av ubevisste krefter, noe som betyr at store deler av vår livsførsel styrt av ubevisste mentale skjemaer som gir oss signaler I form av følelser vi ikke kan begrunne rasjonelt. Vi bare stoler på disse signalene, og vi kaller dem for følelser. Faren at vi lar fortidens verdivurderinger av oss selv og verden få uforholdsmessig mye bestemmelsesrett. En underliggende lav selvfølelse kan gjøre mennesker til offer for livet. Ubevisste antagelser og mangel på egenverdi gjør at man møter livet uten en følelse av kontroll og mestring. Man regner ikke med egen påvirkningskraft, men håper at livet ikke kaster for mange ubehageligheter I trynet på oss. Det en passiv holdning til livet som stadig forsterker en dårlig selvfølelse. Det står I motsetning til de menneskene som en god selvfølelse og møter livet som aktive agenter med en grunnleggende tillit til egen påvirkningskraft. Vår selvfølelse som regel sterkt påvirket av andres tilbakemeldinger, men den også sterkt influert av vår følelse av kontroll og mestring. Dette elementet uløselig knyttet til jobb, menneskets produktivitet og arbeidsevne. Hos barn det tydelig at mye av gleden med livet handler om å tilegne seg et stabilt grep om tilværelsen. Barna vokser og næres I kraft av stadig mer kontroll og følelse av innflytelse på sine omgivelser. Etter hvert som barnet lærer seg å bevege kroppen, krabbe, gå, slå en gaffel I bordet for å lage lyd, bygge tårn med klosser, uttale ord og setninger,
er gleden barnet føler knyttet til utøvelsen av kontroll over egen eksistens. Denne følelsen av herredømme over eget liv er uhyre verdifull, både moralsk og psykologisk. Evnen til å mestre livet er altså en av hjørnesteinene i en god selvfølelse, noe som videre er en hjørnestein i et tilfredsstillende liv. Et psykisk sunt menneske tar med seg denne mestringsgleden gjennom hele livet. Evnen til produktivitet og bærekraft blir et sentralt motiv i livet. Det representerer en aktiv holdning som gjør at en person på 90 år virker ung til sinns. Motsatt kan en mentalt passiv person på 30 år virke gammel og utbrent. Behovet for å vokse i forhold til kunnskap, evner og innsikt er et uttrykk for persons forpliktelse til livets gang og den prosessen det er å være menneske. I mine første år som psykolog og psykoterapeut hadde jeg en klok veileder som hjalp meg mye. Jeg husker at han sa at den dagen jeg tenker at jeg er utlært, eller at jeg ikke har behov for å vite mer, eller tilegne meg flere ferdigheter, så er jeg utbrent. Denne innsikten har jeg tatt med meg inn i arbeidslivet, og den har tjent meg vel så langt. Poenget er at en person som bestemmer at han eller hun har tenkt nok og lært nok, i bunn og grunn har bestemt seg for at de har levd nok. Når det ikke er noen nye steder å gå, ingenting å oppdage eller nye tanker å tenke, befinner man seg i en passiv stagnasjon. Og ifølge Nathaniel Brandon er god selvfølelse og passivitet helt uforenlig. Dette betyr ikke at en psykisk sunn person utelukkende engasjerer seg i problemløsning, arbeid og kontinuerlig egeninnsats for å nå langsiktige mål. Fritid, rekreasjon, kjærlighet og sosialt samspill er selvfølgelig sentrale elementer i et godt liv. Men samtidig er det i stor grad gjennom produktivt arbeid at en person opplever en fornemmelse av kontroll på livet, som videre er en forutsetning for personens evne til å nyte alle de andre godene og verdiene som er tilgjengelige. En person som mangler retning og mening i livet, som mangler mål og produktiv kraft, føler seg nødvendigvis hjelpeløs. Den personen som ikke har kontroll i eget liv og føler seg hjelpeløs, vil også føle seg ukvalifisert for selve livet. Eller rett og slett eksistensielt sett uegna. Og til syvende og sist er det sannsynligvis slik at en person som føler seg ukvalifisert for livet, ikke er i stand til å nyte det. Det vil si at en slags produktiv vilje eller drivkraft er et psykologisk behov, og likeledes en absolutt forutsetning for psykisk velvære. Et menneskes produktive ambisjoner reflekterer med andre ord vedkommende selvfølelse. En person med god selvfølelse setter seg høye mål og søker nye utfordringer. Her må vi imidlertid stoppe opp for å skyte inn en viktig presisering. Vi snakker om sunne ambisjoner, og ikke den typen ambisjoner som stammer fra pretensiøse tilbøyeligheter hos en selvusikker person som strever med fornektelse av egen usikkerhet gjennom kompensering, og såkalt flink-pike-syndrom. God selvfølelse kjennes igjen på menneskers iver etter noe nytt og utfordrende, hvor personen kan dra full veksel på egne evner. Personer med god selvfølelse søker situasjoner hvor deres kapasitet kan komme til sin rett. Tilsvarende vil personen med lav selvfølelse søke mot det familiære, det kjente og kjære, rutiner og forutsigbarhet. Manglende selvfølelse kjenner man igjen på frykten for det nye og det vanskelige. En person med god selvfølelse motiveres av utfordringer fordi det representerer en mulighet for vekst, mens en person med dårlig selvfølelse motiveres av behovet for å føle seg trygg. De personene som motiveres av behovet for å føle seg trygg nok, har som regel opplevd mye usikkerhet og utrygghet gjennom livet. Mye av deres mentale energi er bundet opp i frykt og usikkerhet, noe som gjør det veldig vanskelig å stimulere den delen av hjernen og den delen av vår egen motivasjon som handler om å søke ut mot livet, være engasjert, ivrig og interessert. Det handler om at man har vært trygg nok gjennom livet. Dessverre er det sånn at mange mennesker ikke har med seg den tryggheten de trenger i bagasjen, men snarere har med seg mye usikkerhet og utrygghet. Og da er det veldig vanskelig å etablere den iveren og det engasjementet for livet som Nathaniel Brandon assosierer med god selvfølelse. Men heldigvis er det ikke umulig. Et annet viktig poeng i forholdet mellom selvfølelse og produktivitet er at god selvfølelse gjør deg kanskje produktiv, men høy produksjon gir ikke nødvendigvis god selvfølelse. Her må det altså presiseres at sunn produktivitet og mestring er et uttrykk for god selvfølelse, og ikke årsaken. Dette er kanskje en subtil distinksjon, men likevel meget viktig. Det betyr at man ikke kan møte personer uten arbeidsevne med holdningen «klipp håret og skaff deg en jobb, så vil du få det bedre». Dersom man i utgangspunktet lider av en mangel i selvfølelsen,
det langt ifra sikkert at en jobb vil gjøre noen forandring på dette. I verste fall vil en jobb bare etablere en ny arena hvor den lave selvfølelsen får anledning til å bekrefte seg selv på nytt og på nytt. Lav selvfølelse forårsaket av det Nathaniel Brandon kaller et psykoepistemologisk problem, altså et problem i persons vurdering av egenverdi. Hvis du lider av skavanker på selvfølelsen, noe de fleste mennesker gjør i forskjellig grad, og virkelig vil gjøre noe med dette problemet, må du sannsynligvis jobbe parallelt på innsiden og på utsiden. Du må jobbe med bevissthet for å avsløre psykisk automatikk som løper i den lave selvfølelsens tjeneste, samtidig som du må gjøre noe annerledes i livet ditt, rent konkret. Du må vite at lav selvfølelse fører til at frykt fungerer som drivstoff i mye av din motivasjon, og det fører deg vekk fra situasjoner som kunne skapt vekst og utvikling. Frykt kan være en følelse som signaliserer fare og aktiverer nødvendig alarmberedskap, men like ofte er frykt en følelse som ledsager vekst og utvikling. Det er viktig å kjenne forskjellen på ulike typer frykt. I forhold til lav selvfølelse har de fleste av oss en tendens til å tolke frykt feil. I så måte kan man si at frykt ikke er et psykologisk problem, men et pedagogisk problem. Vi må vite at en viss frykt er selvutviklingens følgesvenn. Dette er i seg selv et ganske stort tema som jeg har snakket om i tidligere episoder av Sinnsyn. Man kan altså ikke regne med at anskaffelse av en hvilken som helst jobb vil øke selvfølelsen. Likevel er det nok en del mennesker som tenker på den måten, og de risikerer en situasjon hvor selvfølelsen dikteres av prestasjoner. Det vil si at de hviler mye av sin verdi som mennesker i hvordan de presterer og hva de oppnår av resultater. Siden ingen mennesker ufeilbarlige, vil denne koblingen mellom selvfølelse og prestasjoner gjøre mennesket sårbart og utsatt for ganske store svingninger i selvfølelsen. Man kommer til å føle seg verdifull ved gode prestasjoner, og verdiløs ved mindre gode prestasjoner. Og sånn sett gjør man seg selv avhengig av ganske mange tilfeldige faktorer som frarøver oss den egentlige kontrollen over vurderingen av egenverdi og selvfølelse. Noen mennesker lager en feilaktig kobling mellom egenverdi og graden av gode prestasjoner på grunn av manglende innsikt, mens andre mennesker havner i dette uføret av mer nevrotiske årsaker. En person kan fungere utmerket på jobb og høste stor grad av suksess, men kommer til kort på hjemmebane. Kanskje vedkommende fungerer irrasjonelt, emosjonelt og uforstandig overfor familie og barn, og da er det ikke utenkelig at denne personen fremmer jobb og karriere som den ypperste verdi og avskriver alle andre områder av livet som ubetydelig. Denne personen kan drukne seg selv i jobb for å unngå følelser av skam og skyld koblet til andre områder av livet. I en slik situasjon vil ikke produktivt arbeid være et uttrykk for vitalitet og psykisk sunnhet, men snarere en nevrotisk flukt fra egen utilstrekkelighet. Lav selvfølelse kan styre måten vi tenker, føler og handler på. Lav selvfølelse sørger for at mentale krefter bindes opp i jakten på trygghet og stillstand. Det vil føre oss vekk fra de arenaene i livet som tilbyr utfordringer og muligheten for mestring og vekst. Og i denne sammenhengen har jeg argumentert for at jobb er en slik arena. Arbeid og produktivitet er ofte en forutsetning for å leve et godt liv. De som er ufrivillig arbeidsløse, er en trist og vanskelig situasjon. De som er utenfor arbeid på grunn av lav selvfølelse, forkledd i ulike symptomer av psykisk karakter eller andre diffuse smertetilstander, bør ha arbeid som en del av sin målsetning for å gjenvinne eget liv, dersom de har et slikt mål. Men det nytter ikke å skaffe seg en jobb uten å jobbe med sitt indre liv og ta kontroll på hvordan man vurderer seg selv fra den ene situasjonen til den andre. Samtidig nytter det lite å jobbe psykologisk eller terapeutisk med selvfølelse, uten en arena som tilbyr utfordringer og muligheten for å utfolde sin produktive kapasitet, som altså er så tett forbundet med følelsen av mestring, kontroll og selvfølelse. Det vil si at veien til et vitalt, produktivt og lykkelig liv, lykke i hermetegn, går via et parallelt fokus på selvransakelse og utøvelse av arbeidsevne. Arbeid og psykisk helse er med andre ord så tett forbundet at det umulig kan adskilles uten at man stykker opp menneskelivet på en så kunstig måte at resultatet ikke vil bli helt, men stykkevis og delt. Og en person som befinner seg midt i en slik kunstig splitt, vil sannsynligvis komme til å lide både sitt psykiske liv og sitt arbeidsliv. Hvis du ønsker å vite mer om hvordan man kan forstå selvfølelse, og kanskje jobbe med å forbedre selvfølelsen, anbefaler jeg som vanlig at du går inn på webpsykologen.no for å bestille bøkene jeg har skrevet om nettopp dette temaet. Det var alt for i dag, på gjenhør i neste episode.